Lage et stuntnummer her, for jeg hadde nesten glemt fristen. Vi er snart pensjonister, så det her må jo gjøres litt annerledes. Men det blir cirka sånn som det her da, at vi har truffet en del kjente nordmenn, og vi lurer litt på hvordan de forholder seg til det å bli pensjonist enn du, Nils Arneggen. Er det noe problem med det, å bli eldre og helsemessig? Jeg kjenner jeg ut en gang, hva da betyr det, kjent hjem? Det blir jo enkelte problemer både oppi der og nedi der, ja. Det var en som spurte meg hvordan det stod til nedan til før jeg kom inn i salen her i Tresfjord. Da svarte han på engelsk, ikke sant, ja. It's hope in a hanging snore, ja. Ja, du og Tore var stolt, deg, du, hvordan? Ja, jeg fikk jo ny kjæreste til jeg ble 80 år, Anja Breie. Men det er ikke alt som fungerer som før. Jeg sto forresten bak en gammel kjent mann på Majorstuen på dekk. Og da hørte jeg følgende hans spurte en dam Viagra. Og så sier apotekeren at har de med resept? Men så svarer denne mannen at nei, dessverre, sånn. Men jeg har med et bilde av min kone. Men hun får innrette seg på best mulig måte, ikke sant, Tor Erling Staff? Ja, selv er jeg glad jeg lever. Det er det viktigste. Vet dere forresten forskjellen på en overkjørt hjort og en overkjørt forsvarsadvokat? Det er bremsespor foran hjorten. Det er bare å gjøre det beste ut av det. Ikke sant, Geir Lundestad, tidligere leder av Nobelinstituttet? Ja, jeg er nyterpensjonist til værelsen, for nå er jo ikke jeg leder av Nobelinstituttet lenger og slipper å reise rundt sammen med Torbjørn Jagland. Han kunne ikke et ord engelsk. På vår siste tur så gikk han på rødt lys i Brussel, og da sier vår engelsktalende guide til Jagland at «Did you come here to die?» Vet dere hva Jagland svarte? «No, I came yesterday», sa han. Så jeg nyter tilværelsen i Tromsø, og hva med deg, Kong Harald? Ja, selv sitter jeg og ser sport hele natten, mens dronningen er på alle mulige fjelltopper. Også er det Tresfjord, fjellgeiten som den kalles. Og det er en hedersbetegnelse. Jeg må kanskje fortelle en historie fra da dronningen og jeg hadde feiret 80-årsdag i fjor. Da havnet de på soverommet som seg hør og bør. Og da sier dronningen, «Kjære Kong Harald, i kveld så rekker du å ta meg strømpene før vi hopper til køys.» «Ja, kjære, dronning Sonja», svarer jeg. «I kveld rekker du til og med å strikke et par.» «Men hva med deg, Øyvind Blunk?» «Ja, jeg er ikke pensjonist på lenge enda, og jeg har jo god tid før jeg blir det, så...» «Men jeg opplevde faktisk to damer i Molde som gikk tur lengs denne Julsønneveien, så hører den ene si til den andre at vet du hva som skjedde i går, sa han. Nei, da kom mannen min hjem med 40 røde roser, så da må jeg jo ligge på ryggen og sprike med beina hele natta. Så hørte den andre si at har dere virkelig ikke en vase i huset? Ja, det var kanskje ikke noe pensjonistvits, men jeg kan jo komme på en... Til slutt, hva med deg, Ole Paus? Ja, vi som er musikere, vi kan jo ikke gå av med pensjon. Vi har skilt så mange ganger som meg, så man tjener så mange penger man kan. Og vi har ikke passert inn med pensjonshenger, så det kanskje blir noe arv. For på en sofa fra IKEA sitter mor, og mor er du, og så videre. Jeg skal finne på noe på slutten her, men vi tar det der fra Lars-Erik. Ja, den gode på han... Paus og han blunket, så er jeg litt mer på pensjonspoeng. Hei.